innestemme! Innestemme, hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Innestemme, hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Jeg liker å tulle, jeg digger å le. Jeg elsker når leken bare tar meg med. Og når vi har det gøy, da må det bli litt støy. Da er det bombe sikkert tatt på 1, 2, 3. Innestemme. Hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Innestemme, hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Vi lager en løype av stoler og bord. Tar salto i sofaen og roper i kor. For når vi har det gøy, da må det bli litt støy. Da er det bombe sikkert tatt på 1, 2, 3. Innestemme. Hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Innestemme, hva er det? Får ikke fred, er så lei av å bli hysja ned. Så lei av å høre på det. Kan ikke alle bare se at vi vil leke i fred? Kan ikke fange tyv uten sirenene på? Er ingen cowboyer som lister seg stille på tå? Når vi skårer mål, så vil vi alltid rope heit. Og feire målet stille, tull, det er bare sprøyt. Når vi er i 100, hører vi nei, nei, nei. Bruke innestemme ute. Mutter'n er nå grei! Innestemme, hva er det?